aldri høre den visa om gjest. Den ikke laget for lensmann og prest. Og kan i nu vanke og gå hvor i vil, så får i nok høre at gjest på spill. For der ei jente, ja to eller tre, som gjerne vil danse og leike og le. Så vet de danser og leiker som best, når de kan få danse og leike med gjest. En gjerrig mann stabber med mat og med mynt. Når gjest har besøkt, det forrådet tynt. Hva heller en lensmann, en prest eller fut, som tinger de skatter så hårdølig ut? Da lyder der skriken av redsel og harm. Da løfter den lensmann sin truende arm. Mens lensmann gjør regningen opp uten vært. Du fanger nok gjest, kanskje du fanger en fjert. Men skulle vi være så heldig en gris, hvor lenge var Adam ut i paradis? Og satte gjest ut i jern og i bål, hvor fant de da lenker og murer som holdt? Ja, si hva i vil og tro hva i kan, og kall han for tjuv og for helvetes brand. Den lov skal han ha, den ro skal han få. Han tuktet de store og hjelpte de små.